Da skal vi over på å lage litt dessertkremer. Dessertkremer kan være litt forskjellige ting. Det som kanskje er mest vanlige, som folk kjenner mest til på dessertkremer, er jo multekrem. Det er en av tingene vi skal lage i dag. En annen veldig tradisjonsrik type krem, som lages på en litt annen måte, er trollkrem. Den skal vi vise i dag, for den er en liten glemt skatt. Det man trenger til det, det er tyttebær, sukker og eggehvite. Det er de tre bestanddelene i denne kremen her. Veldig enkelt å lage. Vi tar tyttebær. Ikke frosne. Holder sikkert. Sånn. Og så skal vi ha sukker. Og så har vi eggehvite. Alt skal blandes inn samtidig. Og så skal dette her piskes til det er veldig luftig. Da er trollkremen ferdig. Nå har vi piska den i ca. 3 minutter. Og da har man en helt perfekt konsistens. Det er helt utrolig hvor lite som skal til for å lage en god, enkel dessert. Og for en farge. En helt fantastisk farge. Ser man konsistensen. Veldig lett og luftig. Og dette her er en dessert som må serveres med en gang. Den tåler ikke å stå så veldig lenge før han begynner å falle sammen. Så dette er gjerne en dessert man lager på bestilling i en restaurant. Det var trollkremen. Da skal vi over på multekremen. Mye av det samme, men likevel ikke helt lik tilberedningsmetode. Da skal vi piske krem først. Vi velger ikke å ha multene i med en gang, for vi ønsker å ha multene hele og fine. Så vi tar krem og sukker, og så tar vi litt av laken som multene ligger i. De slipper en del væske når man kjøper de. Det er viktig å ikke bruke for mye av denne laken, for da kan kremen bruke veldig lang tid på å piske seg opp, hvis han i det hele tatt klarer det. Så da pisker vi det her opp. Da var kremen ferdig piska. Det som faktisk er litt viktig å tenke på når man pisker krem til multekrem, det er, og her må man faktisk piske kremen litt mer enn det man gjør hvis man for eksempel hadde laget en mousse. Grunnen til det er at nå skal vi vende inn bær som har en del naturlig væske i seg, og da vil den bli litt løsere i konsistensen. Så da vender vi i multer. Det man også kan gjøre for å få en enda kraftigere multesmak på denne kremen, er hvis man tar multer på forhånd, så man lager en saus eller en coulis av, og vender det også inn sammen med multene, slik at man får en enda mer kraftig multesmak. Ser vi multene? Multekremen, veldig fin. Både i konsistens og farge. Man får litt sånn lett gulaktig farge. I og med at vi har brukt litt av laken i kremen. Og dette da mest tradisjonelt blir jo da servert med krumkake.